Alder, det noe som mange har en mening om. Mange tenker på alder som tall, mange tenker på alder som symbol, mange tenker på alder som opplevelser. Jeg tenker på alder som, litt som en kompis som han sa. Du kan egentlig alt i dag. Det ikke så mange ting du ikke kan. Det har han pokkeren meg rett i. Noen mener også at som regel kommer alderens klokskap for sent. Livets dumheter allerede begått. Nå har ikke jeg noen særlig dumheter jeg har begått. Jeg kan ikke komme på så mange ting som jeg har gjort som dumt. Eller som en annen kompis som han sier, du kan alt i dag. Du god på alt. Og det jo for så vidt rett på mange områder. Jeg god på veldig mye. Jeg kan egentlig ikke komme på så mange ting jeg ikke god på. Jeg kan ikke komme på noen faktisk. Jeg tenkte å leve de neste 35 årene, akkurat som jeg levde de første 35. Nemlig uten feil, uten dumheter, uten anger. Og med glede og fortsette de alle egenskapene jeg har. Og når det gjelder alder, så som sagt alder symboler. Det visdom, det ikke bare tall, det opplevelser. Det har veldig mange egenskaper, og mange av de egenskapene jeg tenkte å vise dere her i mitt 35-årslag, som jeg nå ønsker velkommen til. Så nå tenkte jeg å se litt på, sammen med dere, hva jeg kan. For mange av dere så jo det en, kanskje en slags lærepenge, eller en slags visdom. Kanskje et eksempel for veldig mange andre som kan gjøre det samme som meg, og være like flinke som meg. Velkommen. Bastard, ass. Nå skal vi faen meg få kjørt så jævlig hardt med kortet her nå. Dere som ser på, don't try this at home. Vi kan noen skader eller noe sånt tull på bursdagen. Det bare tull. Vi viser hvordan det egentlig gjøres. Let's go! Volume 2. It's on now, motherfucker. Lock and load.
This is the point of no return, I can never go back. Life without parole, upstate, shackled and trapped. Living in the hole, looking at the world through a crack. But fuck that, I'd rather shoot it out and get clapped. I've gone too far, there ain't no coming back for me. Auschwitz gas chamber full of Zyklon B. Just like the Spanish exterminating. Latinos raping the black and Indian women, creating Latinos. Motherfuckers made me out of self-righteous hatred, and now you got yourself a virus, stuck in the matrix. A suicide bomber, strapped and ready to blow. Lethal injection, strapped down, ready to go. Don't you understand, they'll never let me live out in peace. Concrete jungle, guerrilla war out in the streets. Nat Turner with the sickle, pitchfork and machete. The end of the world, motherfucker, you not ready. This is the point of no return, and nobody can stop it. Malcolm Little when he knelt before Elijah Muhammad, the comet that killed the dinosaurs, changing the earth. They love to criticize, they always say I change for the worse. Like prescription pills, when you misusing them, nigga. Jeg skal bare tenke litt Kristoffer Løkberg. Jeg sånn det i forhold til at jeg har 20 års erfaring på snowboard, så liksom en del av min kompetanse. Sjekk om det bra skogløser og sånn forskjellig. Det var ganske bra her. Litt med snø, kanskje. My people are so hungry that they attack without reason. Like a fucking dog ripping off the hand that feeds them. Immortal technique is treason to the Patriot Act. So come and get me, motherfucker, cause I'm not coming back. This is the point from which I can never return. And if I back down now, then forever I burn. This is the point from which I can never retreat. Cause if I turn back now, there can never be peace. This is the point from which I will die, succeed, live in the struggle. I know I'm alive when I bleed. From now on, it can never be the same as before. Cause the place that I'm from doesn't exist anymore. This is the point of no return, nigga. You better believe this. Mary Magdalene giving birth to the children of Jesus, the evolution. Når du kommer over neste hopp, ikke sant? Da skal du på en måte, da kan du fly mye, mye lenger enn det som hoppet er bygd for, da. Fordi vi gutta, vi kjører ganske hardt, så da drar du på maks, ikke sant? Da når du drar maks over, bare sånn, rett over hoppet, på en måte drithøys og dritlangt, da lander du så langt ned på bånd at du må finne seg det litt før. Og da det greit å teste litt underlag og glia liksom snøen mellom is som liksom forskjellig da, for å være forberedt liksom. When you don't even got the fucking heart to die for your own. It rains acid one day to earth to cry from a stone. And you'll be looking at the world living inside of a dome. Computerized humanity living inside of a clone. This is the place where the unknown is living and real. Wormwood, the planet X and the seventh seal. Universal truth is not measured in mass appeal. This is the last time that I kneel and praise the sky. Det tryner så er det riktig å lande. Jeg var egentlig bare for å vise at hvis man tryner så er det riktig å lande dit liksom, så man ikke får slått seg for mye. Ikke ødelegger bein og noe sånt. Mest egentlig. Så for at jeg trynet, jeg gjorde bare vist på hva som ikke var, altså hva som ikke var med det da. For at dere kidsa skal vite det liksom. Snakk altså. Da er det å ha litt underlag å gjøre i forhold til terrenget, da. Det er mer som basert på min 20 års erfaring med det, men det har stått i mange år, ikke sant? Og da blir det ikke alltid like lett, da, for det har vært ikke så mye terrenger, da. Og det er litt dårlig terreng, da, i forhold til snøen og brettet. Og da blir det spesielt glid noen steder, da. Så det er litt uflaks, egentlig. Så... Men jeg vet hva jeg driver med, altså. Det er noe dette er noe jeg kan, liksom. Det er ikke noe til det, hvertfall. Bare kjøre på. Kjør på, ja. Ja. Snø er dikt. Jeg ligger selv. Best jeg vet. Ja.
Ja, som du sikkert ser her, så er det bare sånn lille putopp. Altså, det, ser det liksom, det er jo ingenting. Det oppe der det er for femåringen liksom. Seksåringen kanskje. Jeg tror faktisk jeg så en fireåring som hoppet på det. Så dette er bare sånn piss egentlig, men jeg hopper på hopp vanligvis som er 10-15 etasjer. Det er liksom, det er der lærebøkene skrives da. Men jeg kan godt vise da, bare for å vise, men selvfølgelig jeg kan godt vise den liksom, det er egentlig vits. Jeg hopper aldri på så små hopper uansett, men jeg kan godt vise. Det er greit. Se det som må til. Det er ikke noe stress om det er korsbånd, det er jo mange senere å ta av. Jeg ryker alt som er av senere likevel, så det er noe stress å stå for meg. Det er ikke noe ut som viser seg frem i dag, når det er så mye nerds i bakken eller karen. Det er ikke noe å vise seg frem for, det er jo bare kids og nerds og alt mulig losers, liksom. Det er ikke noe vits å gjøre noe fete triks da, liksom, så det gidder jeg ikke, ass. Jeg er fucked den dagen her, ass.
dette hjemme. Jeg har, og som dere ser, dette jo top of the line, ja, top notch innen snowboard, trening og motorsykkel. Jeg kan ikke forvente at alle på det nivået der, og det mange som aldri kommer til å være heller, fordi det krever ekstremt mye innsatsvilje, det krever ekstremt mye pågangsmot, mye selvtillit og mye hardcore trening og mindset. Og kanskje dere en dag har de egenskapene selv og kan gjøre de samme tingene. Jeg forventer ikke at noen skal kunne det hele tiden videre. Men øvelse mester, og jeg tror faktisk noen av dere kanskje kan kunne greie i hvert fall noe tilnærmet. Det veldig, veldig bra. Glad i det alle sammen. Og det bringer meg til en helt ny ting. Som veldig viktig å si til dere. Og det alder, det noe som gjenspeiler seg i veldig mye. Jeg vil takke alle de som har fått dette arrangementet til å fungere. Tusen takk for at dere alle sammen kom i dag. Tusen takk til mitt bursdagsteam, Christian, Ørnulf, Kjetil og Sondre. Tusen takk til min kjæreste Marie, som jeg veldig glad i. Og bare kos dere masse. Nyt kvelden. Og velkommen skal dere være.